Kom og kjøp, kom og kjøp. Bjørn mangler en vesentlig rekvisitt til sin teaterforestilling. To me, or not to do. Per Åge vil selge unna litt av samlingen med metallskiver. Altid vært trekt litt mot den mørke siden. Søte dobermannvalpe skal selges før de spiser opp eieren. Og Kate selger en pulk til tross for at... Jeg hadde jo lovt at jeg skulle ta vare på den. Hjertelig velkommen til denne ukas siste Alt til salgs. Hvis man skal sette opp et teaterstykke av et eventyr, så kan det oppstå en del spesielle behov. Kanskje trenger man en prinsessekjole, et trau man kan kappe et av, eller til og med et 7 meter høyt troll. Alt dette kan skaffes, men døde skjærer, det er det ikke flust av. Det var en gang en gammel skuespiller som levde lykkelig i Sørkedalen. Men en dag oppdaget han at han manglet en viktig rekvisitt. Hei, jeg heter Bjørn, og jeg er på desperat jakt etter en skjære. Utstoppet skjære ønskes kjøpt skal brukes til teaterformål. Nå førstkommende lørdag så har vi premiere på en forestilling som heter Prinsessa som ingen kunne målbinde. Og det er jo i den forestillingen at denne skjæra skal være med da, som en rekvisitt. Bjørn har holdt på med Askeladden Friteater i 7 lange og 7 brede. Men fortsatt sitter ikke alle replikkene helt som de skal i det gamle trollets hukommelse. To be or not to do? That's the question, tror jeg det var. De sier på engelsk. Jeg er ikke så god i språk, altså. Det er derfor jeg spiller norske folkeventyr. Og i norske folkeventyr er det mange troll. Dette her er selveste trollfar. Men nå er det altså en skjære han trenger. Ja. Og mens Bjørn venter på respons på annonsen, setter han i gang flere tiltak for å finne en skjære på egen hånd. Dette er et sted hvor skjæra ofte pleier å kose seg. Oppi her. Og skulle jo så gjerne ha tak i en av de nå. Kanskje vi skulle synge litt for den? Kan hende skjæren er glad i skjærende sang? Det satt og skjærer på en gren, kvirrivirrivitt, bom, bom. Det satt to skjærer på en gren, kvirrivirrivitt, bom, bom. Så sa den ene, hør min venn, skal vi ikke flakse bort igjen? Og så fløy de begge bort igjen, kvirrivirrivitt, bom, bom. Derfor så har vi ikke noe skjære. Men rekker Bjørn å få på plass en skjære til premieren? Det får du se litt senere. Men nå skal vi over til musikkverden. Og vi har som vanlig tatt turen ut på gata for å høre hva folk mener. Det er mange forskjellige musikkstiler der ute, og folk liker forskjellig musikk. Men hva er det du ikke kan skjønne at folk liker, eller hører på? Det er sånn bandmusikk. Sånn bandmusikk, ja. Ja. Har du noen eksempler? Kiss. Kiss. Ikke noe særlig. Det kan du svare på. Ja, country synes ikke jeg er så veldig fint. Ja, det er teknomusikk, jeg synes det er helt forferdelig. Ja. Jo, alle har jo sin egen smak, da, så jeg skjønner jo de fleste folk at de liker å høre ting. Det tror jeg må være sånn skikkelig hard rock, så folk bare står og brøler og skriker. Og egentlig ingen sangstemme eller noen ting inni det, bare masse bråk. Det er heavy metal, det er det det heter. Det er jeg for gammel antagelig. Men det er ikke vår neste selger som holder til i Ridabu. En vakker liten forstad til Hamar. Et sted hvor solen alltid skinner, og søte små ekorn spretter rundt mellom trærne. Men det er ikke ting Per Åge setter pris på. Hei, jeg heter Per Åge, og jeg selger metallskiver. Nye metal, LP og EP selges. Alle plater er nye og i god stand, selvfølgelig. Ta kontakt på mail, da er jeg enklest å treffe der. Jeg hører vel mest på metal, black metal og trash og den biten der. Den mer mørke, dystre og med stemninger og den mer okkulte, sataniske biten av metal. Da.
Jeg har jo via hele livet mitt til musikk, og det har jeg gjort I alle år. Grunnen til at jeg ikke spiller I band selv, vel for at jeg ikke musikalsk sånn sett. Jeg klarer ikke heller. Jeg har vel aldri prøvd å spille gitar en gang, men det funket dårlig. Jeg har fått dårlig tålmodighet, og vil jeg vel egentlig bare kunne og ikke å lære. Altid vært trekt litt mot den mørke siden av musikk, og litt mørke siden av mennesket, kanskje. Blod og gør og død og elendighet. Per Åge har både skuffer og skap fulle av død og elendighet. Men det ett band han spesielt glad I. Darkthrone-samlingen min, blant annet, som ikke helt liten. Av både testpresser og reutgivelser og diverse. Da har vi jo sånn som den der, som ganske spesiell. Det den første trykken som ble trekt tilbake at rett etter den ble gitt ut på grunn av diverse årsaker. Du har jo den der. Frasen der som ble litt feiltolka, som da ble trekt tilbake. Så da, den blitt veldig sjelden med året. Jeg betalte rundt 3000 kroner for den, så det var nok. Det vel den dyreste plata jeg kjøpt. Det litt kult. En dyr og sjelden plate der altså, men ikke så sjelden at ikke Per Åge har to eksemplarer. Og I dag skal han prøve å selge ett av dem til den andre metallinteresserte fyren I bygda. Hallo, morgen. Stig på. Takk. Denne? Det mye. Klær. Du har solgt den, da, jeg. Ja. Det bra. Yes. Det bra å holde I smak. Takk for handel. Og... Jo, like så. Så skal jeg overføre penger av deg. Ja, genialt. Yep. Da ses vi. Drømmen min å jobbe videre med musikk. Men nå så jobber jeg I en jernvarebutikk. Så jeg har lyst til å jobbe I plattbutikk, men det ikke så mange sånne jobber å få rundt her I Hamar I hvert fall. Så, men hadde jeg fått muligheten, så hadde jeg takket ja. Det viktig å holde på drømmene sine. Og en dag får kanskje Per Åge jobb I en platebutikk. Men vi skal videre. Nordover denne gangen til Kokelv I Finnmark. Her skal vi møte en dame som har flyttet fra Oslo til et lite hus innerst I en fjordarm for å realisere drømmen om et liv med hunder. Hei, hei. Jeg heter Inge Lill. Jeg skal selge Bella. Dobermann-valper selges. Begge foreldre meget sosial og glad I mennesker, store som små. Pris 10.000. Jeg har jo noen hunder. Jeg har jo hatt en drøm om å prøve meg på litt sånn oppdrett og se hvordan jeg trives med det. Og her Sara og Nico, og det kjæresteparet vårt. Stolte foreldre. Hvis jeg skulle vært I et hjem uten hunder, så tror jeg at det hjemmet hadde føltes veldig tomt og trist og kjedelig. Jeg tror jeg hadde hatt vanskelig for å trives. Jeg litt sånn hundegæren, så når jeg nå holder på med disse hundene, hadde det liksom blitt en livsstil, så det klart det jo litt spennende å prøve på litt valper og salg og sånne ting også, da. Og nå har Inge Lill kastet seg ut I det, med den noe krevende rasen Dobermann. Det jo ikke noen nybegynnerhund. Nei, dekk! Han vil ikke legge seg ned. Det ikke bestandig, de helt enige, da. Ja, altså nå det jo mange som synes at Dobermann veldig skummel og farlig, og enkelte kan jo faktisk gå så langt og tro at Dobermann spiser folk, men det jo egentlig bare tull. Og bra det, for barna I bygda også veldig glade I hundene. Jeg har jo veldig mye unger, barn og sånn som kommer på besøk, har lyst til å hilse og se på, gå tur med dem og... Du kan bare sende dem ut, liksom. Det ikke noe å bekymre seg for. Nei, kom hit! Nå får du opp. Akira! Akila! Kom!
Men Ingelil er dreven og får til slutt kontroll på både hunder og barn. Da kan hun fortsette å nyte livet i nord. Akkurat som hun har drømt om siden sine barneår i Oslo. Jeg synes det er helt fantastisk. Det er egentlig noe som jeg aldri hadde trodd at var mulig at kom til å gå i oppfyllelse. Men jeg har nå bare vært så heldig at det har nå blitt sånn. Nå som en potensiell kjøper er på vei, er det én ting hun er litt engstelig for. Den største bekymringen min, det må jo tilfelle være at de ikke skulle komme til ordentlige folk, da. Ingelil flyttet fra Oslo til Kokelv i Finnmark for å realisere drømmen om å drive med hundeoppdrett. Og nå har Ingelil et kull med valper som er klare til å få nye hjem. Utrolig spennende å komme i den situasjonen at jeg har valper nå og kan begynne å selge og sånn. Og interessen for annonsen har vært stor. Ja, det er mange som ringer og har veldig lyst på Dobermann og synes at det er veldig fin og flott rase og sånn. Men så er det noen som man forstår at ikke vet så veldig mye om hva de må ta med betraktning av ansvar og sånn når de får hun. Men nå har Ingelil klart å spore opp noen som hun mener passer bra som eiere for Bella. Vi har jo planlagt å skulle hente oss ny hund i bortimot et år. Glenn, Rune og Maria er på vei for å hente hjem sitt nye familiemedlem. Og så er det sånn at Ingelil nå da hadde dobbelmannvalpa. Nå har vi lurt litt inn og sett på den paringen her for snart et år siden. Og vi har gledet oss veldig. Det var lang ventetid. Og nå er endelig dagen kommet da til han. Skal bli med oss hjem. Glenn, Rune og Maria er aktive hundemennesker og har lenge ønsket seg en dobermann. Du på båten. Ja. Ha det godt. Ha det. Da er Ingelil ett skritt nærmere drømmen om å bli hundeoppdretter. Jeg burde vurdere sterkt om jeg kanskje bør tenke på å søke kennelnavn og begynne å gjøre det enda mer seriøst. Ja, vi kommer gjerne tilbake og hilser på flere søte valpekull. Men vi sier farvel for denne gang og beveger oss til litt mer urbane strøk. På multikulturelle Grønland i Oslo skal vi møte en dame som selger en gjenstand som tar for mye plass. Hei, jeg heter Kate, og nå skal jeg selge en pult på Finn som jeg aldri fikk bruk for. Diverse gamle møbler og ting selges billig på Grønland for husfredens skyld. Gubben holder på å bli gal av alt krimskramset mitt, som jeg for øvrig selv elsker. Men også grunnet flytting må vi kvitte oss med litt møbler og ting. Forholdet mitt til Finn vil jeg jo påstå er i overkant godt. Jeg har møblert hele leiligheten med ting fra Finn. Og jeg liker det veldig godt at man kan ha brukte ting, at ting, man slipper å kjøpe nye ting. En av de brukte tingene du nå skal selge er denne gamle fjellpulken. I utgangspunktet for at jeg skulle ha den og kunne ta med en gammel hund som jeg hadde på skitur. Hun kunne ikke gå så godt. Men når jeg kjøpte den, så hadde jeg allerede avlivet henne. Så jeg hadde egentlig ikke noe særlig bruk for den. Ja, det her er da pulken. Så ungen skal sitte nedi her da, eller hund som var min plan da. Så har man den som man knyter rundt livet. Sånn. Og så har man festet bak her. Så det er jo egentlig som en vanlig pulk, da. Det er vel kanskje litt enklere med dagens pulk, jeg vet ikke. Men det er jo en gammel norrøna pulk fra 70-tallet. Pulken hadde vært flittig brukt av dens forrige eier, Christian, da han var barn. Men siden han og kjæresten trengte å kvitte seg med den, ble den lagt ut til salgs. Og møtet med Christian gjorde et utslettelig inntrykk på Kate. Jeg fikk veldig god kjemi, så fortalte han at de brukte å ha sånn vennebingo og sånt. Så jeg sendte en melding til han og sa at jeg er veldig glad for at jeg kjøpte pulken av nettopp dere. Og så fikk jeg melding tilbake av han. Vi hadde lyst til å invitere deg på vennebingo. Jeg bare, å ja, da hadde jeg kjempelyst at dere skulle invitere meg, men jeg torde ikke å spørre. Så, men det ble aldri noe vennebingo da, men bare tanken var liksom kjempefin. Så nå sitter Kate igjen uten en vennebingo å glede seg til, og med en pulk hun ikke bruker. Den har ligget oppe i boden i
over et år. Og samboeren min lurte veldig på hva jeg skulle med en pulk som ikke jeg hadde bruk for. Og jeg hadde jo vanskelig for å forsvare det, selvfølgelig. Så fant jeg ut til slutt at nei, jeg må selge den, for vi skal flytte nå. Så da måtte jeg legge den ut på Finn igjen med tungt hjerte. Og så tenkte jeg på han Chris og dem. Jeg syntes det var trist å selge pulken, for jeg hadde jo lovt at jeg skulle ta vare på den. Og så tenkte jeg, jeg sender en melding til ham, for jeg hadde numrene enda. Jeg lagret dem som The Pulkers. Så da tok det bare kort tid, så fikk jeg melding tilbake. Han bare, skjebnens ironi, det her har vi nettopp snakket om. Vi har angret på det. Jeg kjøper gjerne pulken tilbake. Og senere legger Kate alt til rette for at kvelden skal bli perfekt når pulkens tidligere og framtidige eier, Christian, kommer på besøk. Vi skal se hvordan det går med jakten på den utstoppede skjæren. Men først skal vi ha mer dyr i topplisten. Mange av oss er jo glad i dyr, men noen foretrekker den sorten som verken krever stell, pass eller mat. Om lag 16 000 i måneden søker etter utstoppede dyr. Du kan få kjøpt gaupe, ørn, rev, isbjørn og krokodille, for å nevne noen. Utstopping av dyr er noe mennesker har holdt på med lenge. For eksempel hadde keiser Augustus i det gamle Romerriket en stor samling. På 1850-tallet begynte man å utvikle nye metoder til det vi kaller taksidermi. Og fra å faktisk stoppe ut dyreskinnet med bomull og lignende, rekonstruerte man skjelettet fra blant annet tre og stålull. Teknikkene blir stadig forbedret, og dyrene som er utstoppet i dag ser ganske livaktig ut. Bortsett fra at de ikke rører seg, da. Og det bringer oss tilbake til Sørkedalen, der Bjørn er på desperat jakt etter en utstoppet skjære, til teaterforestillingen sin, Prinsessen som ingen kunne målbinde. Det satt og skjærer på en gren. Han har både prøvd å lokke fram skjærene, og å legge ut annonser på nett uten hell. Og han ser seg derfor nødt til å grave i gamle rekvisitter. Man kan jo ikke ta med seg noe sånt nå inn på en eventyrforestilling. Jeg fant. Et død skjærunge. Se hvordan han ser ut da, stakkar. Blikket teater og sånt. Ikke godt i hvert fall. Nå er det 3 dager til premieren, og Bjørn bestemmer seg for å prøve å reparere den gamle, slitte skjærungen. Men han er ikke furten for det. Eierskapet til forestillingen, det blir jo veldig, veldig fint da. Man er liksom med i hele prosessen, og alt sammen, alle brikkene liksom følger det hele veien opp. Og til publikum tar applausen, og da har du levert. Og det er jo fint da. Og nå har endelig skjæra blitt fin nok til å bli med på en aldri så liten generalprøve. Nei, se der. Jeg fant. Hva fant du for noe nå? En død skjære. Æsj, kast den. Kast den? Nei. Jeg putter den opp i sekken min. For hvem vet, den kan kanskje komme til nytte en dag. Vent på meg da, gutter. Du kjapper deg da. Ja. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret om bjørn og skjæra ute. Da gjenstår det bare å se hvordan det går på Grønland. Kate kjøpte en pulk av en hyggelig fyr, og de hadde så god kjemi at han inviterte henne med på vennebingo. Men den ble det aldri noe av, og pulken ble heller aldri brukt. Så nå vil hun selge den tilbake til den opprinnelige eieren. Når jeg treffer Christian nå, så tror jeg det blir veldig gøy. Jeg har tenkt på han flere ganger av og til hvis man har bladd gjennom telefonboka si. Jeg fikk veldig god følelse for han. Jeg synes han virker som en kjempefin person. Så jeg tror det blir veldig morsomt å se han igjen. Jeg gleder meg. Hei. Heia. Takk for det. Ja. Velkommen! Takk! Kom inn! Takk! Pulken betyr mye for meg, fordi vi har hatt mye historie fra barndommen i den. Så jeg angret virkelig på at jeg hadde solgt den. Men jeg trodde ikke at jeg hadde nummeret til Kate enda, men da hun sendte melding, så hadde jeg faktisk lagret pulkdama. Så det var litt morsomt. Yay! Det er utrolig bra. Det er en av de få tingene jeg faktisk bare angrer på at jeg har solgt på Finn. Da. Veldig gjerne ha den tilbake. Vi har hatt noen bra turer i den der. Så bra. Ja, men du har ikke fått brukt den til noen ting da? Nei. Ingenting. Ja, men det er jo bra at den kan komme et nytt sted hvor den også blir stående en stund.
Det er bedre at du har den stående, for du har grunn til å ha den stående. Ja, ja, ja. Ja, ja nei. Slå deg ned. Ja, jeg har god tid, faktisk. Så bra. Vi har dessverre ikke like god tid til å være med på kaffeslabberas og bingo-prat. Men så kommer øyeblikket der Christian skal betale for pulken og ta den med hjem til sin bod. Yes. Yes. Da ses vi kanskje, forhåpentligvis. Til en bingo. Ja. Og koselig eller, å se deg igjen. Ja, i like måte. Ja, virkelig. Så, lykke til med flyttingen. Takk. Så. For det sier fra hvis dere har flere ting dere skal bli kvitt. Ja! Det er nummeret mitt. Ja, ja, ja. Ja. Ok. Ok. Ha det. Ha det. Jeg er veldig glad for at vi har fått pulken tilbake, fordi den har mye affeksjonsverdi for meg, og også søsterne mine. Vi snakker en del om pulken, egentlig. Så kan man sitte og se på den og ha good times. Det var veldig hyggelig å se Christian, synes jeg. Han fremstod akkurat som han gjorde når jeg traff han, så veldig, veldig koselig. Forhåpentligvis ser vi han igjen, kanskje. Vi takker for en fin uke og sier god helg, men dette er noe av det du får se på mandag. Da får du blant annet se vampyrer, colabiler, bleiekaker, afrostatuer, søte barn, Abid Raja og ikke minst hester. Hest er best.